Hjertelig velkommen til enda en episode av Finn Feilen. Gameshowet der du skal finne feilen. Og Magnus, tror du at du kan finne feilen? Jeg tror jeg kan finne feilen. Da spiller vi Finn Feilen. Ja, vi går over til neste klipp, som er da, ja, kanskje det jeg skal si da, men funker det? Woo, yeah! I'm the president of the world! Yes, you are me! Feilen var det at vi ikke hadde bukser på oss. Finn feil.